Ja, nå skal jeg prate litt om Azure Datawarehuset. Jeg er Siv Ing fra NTNU innen IT. Har stor interesse for BI. Har jobbet to og et halvt år innen Microsoft-baserte datavarehus hos DNB og Helse Midt-Norge IT i Trondheim. Jeg har ikke jobbet med datavarehus i skyen, men har tatt sertifisering for å og klar til det kommer folk og ønsker sky kompetanse da. Jeg skal fortelle litt om SQL i skya. Platform as a service løsning som Microsoft tilbyr. Litt om migrere fra on-premise løsninger. Og så skal jeg vise litt om hvordan det ser ut i grensesnittet til datavarehuset. Også litt om hvorfor ønsker vi en databaseserver i skya da. Og de viktigste argumentene er at vi ønsker å bruke tid på å utvikle den, ikke bruke tid på drifting av serverene som skal kjøre en SQL-server da. Og vi kan opprette database veldig smidig. Det går veldig fort å lage en ny database i Azure. Den andre betalingsmodellen vi betaler for den faktiske bruken. Og det er mulighet til å skalere ut fra behovet. Så hvis vi trenger mer ytelse en dag eller en periode i måneden eller i året, så kan man gjøre det. Og her er en sånn liten visualisering av ulike nivåene av løsningen vi kan ha da. Det som ofte er i dag er at vi har on-prem løsninger da vi bruker store kostnader på utstyr og bruker mye tid på å administrere løsningene da. Og så er det noen som velger at de vil ha en privat cloud for de ønsker å ha mest mulig kontroll over infrastrukturen. Samtidig så får de muligheten til å fordele ressursene på en sånn måte at det er de serverene som trenger kraft som får det. Og så har vi også muligheten til å sette opp virtuelle maskiner i Azure. Da kan vi kjøre omtrent det samme som vi kan kjøre det samme som vi har on-prem fra før, men vi får lavere kostnader for å på maskinvare, men vi må likevel administrere og oppdatere og sånt i virtuelle maskiner da. Men Azure tilbyr også ren SQL-databaser som man kan bruke for å komme seg fortest mulig i gang med databaseutviklingen. Her betaler du ikke lisenskostnader, men du betaler for bruken av spørringer mot databasen og lagringer da. Og så er det to ulike løsninger jeg skal prate mest om. Den første løsningen jeg kom med var Azure SQL-database, og den er veldig grei å bruke til applikasjonsserver. Databasen til en applikasjon veldig raskt til enkle operasjoner, og den har en begrenset lagring på 4 terabyte. Det er nok for de aller fleste, men også er det veldig mange aktive brukere som er tillatt å spørre. Men så de at det var et behov for datavarehus som er mer egnet for store spørringer da. I datavarehus sammenheng så kjører man ofte veldig store spørringer som henter data fra mange tabeller og aggregerer og summerer og alt mulig for å få de rapportene vi ønsker da. Et Azure datavarehus har veldig høy lagringskapasitet, opp til 1000 terabyte. Men det er færre tillatte brukere og spørringer som kan kjøre samtidig. Azure Datawarehouse kan også settes på pause hvis det
tider på døgnet man ikke trenger at den kjører. Og det som litt spesielt med arkitekturen bak et Azure Datawarehouse, er at utifra hvor mye du, ytelse du ønsker, da, så setter Azure opp et visst antall compute-noder som fordeler oppgaven som må gjøres for å få en spørring kjørt. Da. Hvis du har betaler den laveste summen, så får du en sånn compute node som kjører spørringen din, mens hvis du betaler mer for datavarehuset, så kan spørringene fordeles på flere noder. Det skal kjøres kraftigere, og dataen blir fordelt, så det ikke skal ha så store datamengder i kalkulasjonene som gjøres. Da. Og så det som mange lurer på, det er hvis de har et datavarehus on-prem og ønsker å få det her opp i skyen. Da. Og det her er veldig aktuelt for mange som allerede har datavarehus, og de ønsker ikke å starte på scratch, men de ønsker å vite mer om hva som må gjøres for å kan kjøre det videre i skyen. Da. Et datavarehus har jo koblet seg til mange ulike kilder, og de trenger ikke nødvendigvis å flyttes samtidig. Men da må man gjøre tilpasninger sånn at man fortsetter å ha kobling til dem. Da. Det kan ofte løses via en database gateway som man kan installere på en on-prem server. Og da må tillate brandmurene som trengs. Men det finnes også flere andre løsninger for å hente data inn og ut som enn de er vant med fra før. Da. I datavarehusene jeg jobber i DNB og Helse Midt-Norge, så bruker vi SSIS til å hente inn data. Og dette kan kjøres videre via en data factory. Men man kan også se på andre løsninger som Databricks, som har fordeler som, ja. SSIS kan også kjøres videre i en managed instance og i Data Factory, men jeg har jobbet litt i, sett en del på datavarehuset, og man må forberede på at det trengs litt omskriving, for det er ikke alt som kan kjøres videre i rett i Azure. Da. Microsoft tilbyr også et sånt verktøy for å finne ut om datavirus er klart til å migreres opp til Azure, og sjekke om det er noen syntax du bruker som ikke støttes av Azure datavirus. Da. Men sånn oppsummert så må man i hvert fall tenke at det er godt mulig at man trenger å gjøre endringer på den løsningen man har før man kan bruke den videre i skyen. Da. For å få folk til å ta i bruk nye ting, da, så er det jo ofte trenger man noen gode business case for å få overtalt de beslutningstagerne i for eksempel DNB der jobber. Og vi henter spesielt store datamengder i rundt månedsskiftet, og dataen lastes inn, skal egentlig være ferdig til 8 om morgenen, men på månedsskiftet så kjører den ofte langt ut på dagen. Da. Og dette er jo data som de er veldig interessert i å få fort, og hadde vi kunnet skrudd opp ytelsen, så kunne jo de fått dataen klar til de kom på jobb. Og så kunne de også hatt den ytelsen skrudd opp de nærmeste dagene, sånn at de får ut dataen fortere også. Da. Og så er det også en del, når de kommer med nye løsninger og krav, så
merker de også at de trenger data tidligere, og da kan det også være lurt å, i stedet for å optimalisere dataimporten, så kan man også bare skru opp ytelsen sånn at ting blir klart tidligere da. Hos Helse Midt-Norge så leverer mye data til sykehusene i Midt-Norge, så kan også gode BI-løsninger brukes for å få, kan fordele ressurser bedre på sykehusene og sånt. Så datavarehuset har veldig stor verdi og kan ha en god nytte hvis man har muligheten til å skru opp ytelsen sånn som Azure Datawarehouse tilbyr da. Og så tenkte jeg skulle vise litt hvordan det ser ut. Så jeg må ha satt litt. Her er hovedportalen til Azure, og der kan ta i bruk de løsningene som vi ønsker. Men det er den som jeg har opprettet før jeg viser dem i dag. Og her ser vi hvordan her har jeg justert hva som skal være maks ytelsen nå, men akkurat nå så blir det jo ikke brukt noe heller, så det er ikke noe grunn til at den skal være stilt noe høyere. Det her har vi muligheten til å koble oss til på helt vanlig måte som vi ville gjort med en annen SQL-server. Nå bruker jeg servernavnet som er definert i Azure-portalen med brukernavn og passord som har bestemt selv. Og jeg kan få opp de databasene som jeg har lagt inn da. Her er denne databasen det som er en sample-database som AdventureWorks-greia. Og hvis vi ønsker å skru opp ytelsen, så kan vi velge scale, og så kan vi justere til den nivået vi ønsker da. Sånn, jo høyere vi skru opp, jo større blir prisen på datavarehuset da. 225 kroner i timen, det er ja. Hvor mye det egentlig koster å kjøre on-prem-server, det har jo ikke noen tal på heller, så, men jeg ser fort at det kan koste litt penger her også. Etter at man har trykt på SkillEx-knappen, så tar det ca. 1-2 minutter for at dette blir tatt i bruk. Og tilkoblingene til datavarehuset vil også stoppes når at man endrer skaleringen. Det er en sånn type skalering som her vil man typisk gjøre når det før ting starter å kjøre. Ja. Ja, det var egentlig det jeg hadde tenkt å vise dere. Så jeg kan prøve å svare på spørsmål. Ja, bare jeg har litt for å se, men ikke helt. Kan du si fort hva forskjellen på Azure Data Warehouse og Azure Data Lake? Ja, Data Lake det bruker man stort sett til å samle inn mest mulig rådata, for å kan, den er veldig god på å lage masse da. Mens et datavarehus da bruker man ofte å samle i tabeller og dele mer struktur på dataen i et datavarehus da. Akkurat hva som er de tekniske forskjellene er jeg litt usikker på, men jeg vet at det er en bruksområde at data lake bruker det ofte når du skal samle inn
fra kilden og ha det lagret da, så for å samle historiske data og sånt da. Ja. Ja. You showed in the diagram like with this data warehouse you have like an access point and then you have this massively parallel processing kind of layer. Yeah. And then it's connected to, is it like, is it clusters? Is it basically SQL clusters underneath or what? Like how is it, how do they physically arrange it? I'm not sure if I can go more into details, but you see that if I work in if I want to process a big query in the application here, this there is maybe a million rows that needs to be processed and sorted, ordered, and so on. This operation can be done in several different nodes here, and they are kind of put together in the control node here. So they are doing operations in each compute node and kind of putting it together in the compute node. So I don't think we can compare it to a cluster. No. Okay. So yeah. Could you compare it to MapReduce? I'm not sure what that is. Yeah, I think it's one thing is the storage, how you store your data. As I read this, it's like more the processing part. Mm. Yeah. How you process the data, how you compute your copies, and do your transformation. That the business needs. And they can use MapReduce and every other source. But, okay. One more question, that you wrote that as Azure SQL databases was optimized for CRUD. Yeah. But you, why is this not optimized for CRUD if it has these multiple compute nodes? You can of course perform CRUD operations, but you don't get to the benefits of this. Different compute nodes, but if it's very simple operations, then it can you don't need more than one node if it is a very simple operation. That's why I was thinking that this would, I thought that this would be like even more fast for like CRUD, because if you're like distributing the computations with these nodes, whereas with the Azure SQL database, presumably every like request is processed sequentially. You know, always on its own thread or something. Yeah, I don't think we can. Is that you can't guarantee an atomic transaction in this way? This is on an older system. This is on analytical processing. The other is for transaction. Yeah. So you have to divide. Yeah. You have to see it from a transactional perspective and analytical perspective. This helps with the weeds because you have to join a lot of information. So you have, you are benefiting from the multi-processing. The transaction system, that's gonna cause trouble, I guess. Yeah, because you're gonna lock, you've got to lock the tables when you write, for example. Hmm. I have a question, but I don't know if you're avoiding it. No. I was going to ask you about the ETL process. Yeah. You have a flow diagram. Do you use Polybase for loading data? Well, as I mentioned in the first beginning, I have not developed anything for Azure Datawarehouse myself, but. When I read about it, I see that it's very common to use Polybase to get the data available from maybe a blob storage or something, and then get it into. I have mostly used SSIS for the ETL process myself, and this can also be used in Azure, but there are also many other good solutions that is used a lot. For example, Databricks and SSIS is the tool that I have been using much. More questions?
Ja. Tusen takk.